Hei, mitt navn er Ola, og velkommen til min første Pokémon-video. Denne videoen dedikerer jeg til barna på Bjørnsletta skole, på AKS, der. Og ja, vi skal prøve å oppgradere litt Pokémon i dag. Vi skal prøve å oppgradere så vi får 100 000 XP på ett Lucky Egg. Så vi kan jo se, som vi så i sted, hadde jeg bare oppgradert 2 stykker til sammen nå. Og som vi ser på Pokédexen så er det ganske mange ledige hull jeg har spart lenge nå for å få nok til å oppgradere 35 nye Pokémon i denne episoden her. Så jeg tenker vi er ganske klare. Vi finner et Lucky Egg, popper det, og så er vi i gang. Da har vi en halvtime fra nå. Vår første oppgradering i dag blir en Abra. Denne skal vi få over til en Alakazam. Vi håper på å få litt gode moveset i tillegg. Optimalt helst 2 av samme type. Jeg vil helst ha Psychic. Selv om Ghost også er veldig bra angrep, så er det ingen Ghost-type Pokémon enda, før i neste generasjon. Derfor tar vi og ser hva vi får nå. Først går vi til Kadabra. Den har jeg allerede i Pokédexen, men med en gang vi går til Alakazam, skal det være den første nye Pokémon. Når jeg da evolver nye Pokémon til Pokédexen, får man jo vanligvis 500 XP. I tillegg så får man 500 for å evolve en hvilken som helst Pokémon. Til sammen gir det 1000 XP, og med Lucky Egg skulle det med 2000 XP per oppgradering av nye Pokémon. Vi fikk en Alakazam i 1118 med angrepene Confusion og Shadow Ball. Det var den nest verste kombinasjonen jeg kunne fått. Neste vi går for er Charmander. Vi ser hvordan den går med den. Håper at Charizarden får 2 ildangrep. Charizard har ganske høy skade per sekund, så denne er en potensiell god Pokémon i angrep for å ta ned spesielt gress. Nå skal vi se hva vi får på Charizarden. Der har vi den, vet du. Charizard. Min første Charizard, 2000 XP. Vi er nå oppe i 4000 XP. Og den har Wing Attack. Nei. Ja. Det er flere vi skal oppgradere i løpet av dagen. Neste kommer til å bli Butterfree. Charizarden, ja, den hadde i alle fall Fire Blast, som gir 30,5 skade per sekund. Men ikke helt ideelt til angrep. Jeg vil helst få 2 ildtyper. Vi får se hva vi får på Butterfreen vår. Butterfree, den er jo hovedsakelig bug-type, så jeg håper på 2 bug-angrep. Skal vi se. Butterfree. Da har vi totalt oppe i 6000 XP. Den har 2 bug-type. Den hadde Bug-bite, og den hadde Signal Beam. Så det er faktisk den nest beste kombinasjonen du kan ha på Butterfree. Ideelt sett så skulle jeg hatt Bug-buzz. Det hadde vært enda bedre, men vi er veldig fornøyd for det. 2 bug-type på Butterfreen vår. Neste vi kommer til å ha, som vi ikke har i Pokédexen ennå, er Victibell. Den håper vi på å få enten Poison eller Grass-type. Så for å få høy skade, så vil du da ha Grass-type. Skal vi se. Nå får vi Victibell. Vi er oppe i 8000 XP på Lucky Egget vårt. Acid og Solar Beam. Så en av hver type. Men allikevel, Solar Beam har den høyeste angrepet på spesialangrepet du kan ha på Victibell, med 30,6 skade per sekund. Nå skal vi oppgradere Bulbasaur. Jeg har hverken Ivysaur eller Venusaur, så det skulle gi oss 4000 nye XP. Der har vi Ivysaur. Og vi oppgraderer
til Venusaur. Vi håper på 2 gresstype angrep. Skal vi se, der har vi Venusaur. Oh yeah. Skal vi se hva CP-en på den blir. Med CP på 1466. Oh yeah. Med Vine Whip og Pedal Blizzard. Så det er faktisk den nest beste kombinasjonen vi kan ha med samme angrepstype. Hadde vi hatt Solar Beam, så hadde det vært enda bedre. Neste som kommer nå er Geoduden vår, så skal vi oppgradere 2 ganger opp til Golem. Dette er jo, ja, jeg håper her egentlig på å få en Rock-type-type. Den høyeste mulige Rock-type-komboen vi kan ha er Rock-Throw og Stone Edge, så det er det vi håper på. Så skal vi se om vi klarer å komme oss over 1200 CP på denne Golemen. Skal vi se. 9 til Pokédex. Og yes! Beste mulige kombinasjonen vi kunne hatt på Rock-type. Neste vi skal ha er matchampen vår. Skal vi se. Matchampen har faktisk en av de aller høyeste skaden per sekund på det ene angrepet sitt. Så hvis vi klarer for cross-chop, så tar den faktisk 37,5 skade per sekund, som er ganske sinnssykt. Skal vi se, Matchoke er nå klar til å bli oppgradert til Matchamp. Med 2 fighting type, det hadde vært ideelt her. Eller 2 rock type, faktisk egentlig. Oh yeah, 2 fighting. Vi har både rock throw, beklager, vi har både karate chop, og vi har cross choppen. Så cross choppen, 37,5 skade per sekund, den aller høyeste skaden. Vi kommer nå til å oppgradere vår Nidoking. Den har jeg glemt meg ganske mye til egentlig. Bug og Poison type. Så bare den har 2 av samme type angrep, så er jeg egentlig veldig fornøyd med den. Skal vi se, der har vi Nidokingen vår. Ny til Pokédexen. Furrycutter og Sludge Wave. Det er faktisk den verste mulige kombinasjonen vi kunne hatt. Men uansett, den Nidokingen min har maks HP og angrep, så i tillegg så er IV-statsene over 80%, så den får ganske høy CP for det, men verste mulige angrep. Så ikke helt ideelt i det hele tatt. Vi går for å se hva Viperlunen vår kommer til. Den håper vi på å få 2 gressangrep på. Skal vi se, får vi Razor Leafen. Og ideelt sett så vil jeg helst ha Solar Beam, men jeg er fornøyd også hvis jeg får Pedal Blizzard. Der har vi Pedal Blizzard og Razor Leafen nest beste på 2 gresstyper på Viperlunen. Vi skal se om vi klarer å få Poliwaggen vår opp til Poliwrath. Poliwag, 2 vannangrep. Det er ideelt på denne, så det er faktisk bare 1 mulig kombinasjon hvor du har 2 vannangrep på denne her. Det er Watergun og Hydro Pump. Og skal vi se, det blir spennende å se. Hydro Pumpen på en Poliwrath har faktisk 29,6 skade per sekund. Ny til Pokédexen, og yes! Ideelt angrep med 2 vanntyper, og faktisk den eneste kombinasjonen av 2 vanntyper der. Neste blir endelig Wartortle og vår Blastoise. Jeg har møtt en Blastoise tidligere, den stakk av, så nå får jeg endelig tak i Blastoisen min igjen. Her
to vanntyper. Jeg hopper på, ja, Watergun og Hydropump. Den eneste mulige hvor jeg kan få typebonusen. Samme som på Polyratten. Bortsett fra at den har Bubble i stedet for Watergun, så dette blir spennende. Skal vi se, Blastoise. Ny til Pokédexen. 1420 CP med Watergun og Hydropump. Uff. I tillegg så har den over 80% IV, så den er veldig fornøyd med. Nå kommer Beedrill. Beedrill, Poison og Flying, faktisk. Den, ja, ideelt sett vil jeg egentlig ha 2 Poison type til Beedrill. Skal vi se. Der har vi Beedrill. Ny til Pokédexen. Og 812. En med Poison Jab og Aerial Ace. Så ikke to av samme type. Jeg håper egentlig på Poison Jab og Sludge Bomb. Eller Bug Bite og X-Scissor. Ja, vi har mange evolutions igjen i dag. Mange som skal oppleve. Nå kommer Dugtrio. Skal vi se. Den håper jeg på Ground type. Sucker Punch, som er Dark type angrep. Ingen Dark type Pokémon som kommer før neste generasjon. Så den er ikke ideell. Det er faktisk den dårligste kombinasjonen jeg kunne fått. Ikke så neste. Oppgraderes til Arbok. Den har faktisk 2 muligheter for å få 2 Dark type angrep, som jeg egentlig ønsket denne. Det kan bli veldig bra når neste generasjon kommer. For jeg vet jo at det kommer flere Pokémon med Dark type. Oh yes! Den eneste mulige kombinasjonen med 2 Dark type angrep. Bite og Dark Pulse. Og med en CP på 995 og perfekt angrep, så er jeg veldig fornøyd med den. Neste blir Execute til Executor. Skal vi se. Den har jo 2 Psychic. Så der har vi Confusion og Psychic. Så det er 2 av samme type. Det er den nest beste mulige kombinasjonen på Executor. Neste oppgradering vår tok meg veldig lang tid å få tak i. Jeg finner faktisk veldig få Grimer, så jeg måtte gå 36 av candyene med denne som buddy. Men på grunn av Halloween-eventen så gikk dette egentlig veldig fint. 2 Poison type. Yes, der har vi 2 Poison type. Vi har Poison Jab, vi har Sludge Wave. Så det er faktisk den nest beste mulige kombinasjonen. Hadde vi fått Gunk Shot i stedet for, den tar faktisk 1,4 skade mer per sekund, så hadde det vært helt riktig. Men denne her jeg gleder meg veldig til. Nå kommer Arcanine min, og Growliten hadde perfekt IV, 100% IV, angrep, forsvar og liv. Yes! Den har perfekt angrep, den har Fire Fang, og den har Fire Blast, så den er ideell. Den har perfekt IV og perfekte moveset, som gjør denne Pokémon til min absolutt beste så langt. Det er den jeg kommer til å bruke litt av Stardusten min på. Jeg har nå 880 000 Stardust, så jeg tenker når jeg når 1 million, så skal jeg bruke litt på denne her. Wigglytuffen vår, skal vi se. Ja, her ser vi Pound og Hyper Beam. Helt vanlig normal type angrep. Den får ikke noe spesiell bonus egentlig fra normal angrep. Så det er helt greit. Allikevel, 120 på Hyper Beam, så er det veldig fin den. Nå kommer noen av de som jeg har brukt lang tid på å få tak i. Ved at man går 5 km per candy, og sjelden møter Kabuto. Så Kabuto, så må man gå langt for å få den til Kabutops. Der har vi Kabutopsen med
1172 CP. Ikke to av samme type angrep, men jeg er veldig fornøyd for det. Den har jeg faktisk gått 200 kilometer med, som bødig. Neste vi skal få oppgradert ny til Pokédexen vår, er koffingen vår til en Weezing. Skal vi se, der har vi den til Pokédexen. Nå er det ikke så lenge igjen før Pokédexen faktisk er fullført. Tackle og dartpulse. Ikke to av samme type angrep, men jeg er fornøyd for det. 1240 CP på Weezingen min, og den har mellom 60–80% CP. Her har vi en Magikarp som blir til en Gyarados. Den har både angrep og forsvar som er perfekte. Så den kommer til å få ca. 11 ganger så mye. Der har vi den 1812. Så ca. 11 ganger så mye CP får du på ved å oppgradere Magikarp til Gyarados. Med ny oppdatering, jeg har brukt litt tid på redigering, så med ny oppdatering får du faktisk ca. 15 ganger så mye. Fordi Magikarpen er stilt ned, og Gyaradosen er stilt høyere på sin maksimale mulige CP. Primeape. En Pokémon som jeg egentlig er veldig glad i. Den ser kul ut, og to av samme type. 2 fighting-angrep med 1046 CP. Perfekt angrep og perfekt forsvar. Så gjør den at jeg er veldig fornøyd med den Primeapen min. Neste er at vi skal oppgradere en Persian. Meowten, på grunn av Halloween-eventen, så har jeg fått relativt mange candy av Meows. Så om ikke alt for lang tid, så kommer jeg nok til å oppgradere ganske mange Pokémon på en gang. En Persian, 1045 CP. Og Scratch Night Slash, ikke ideelt, men allikevel over 80% i det. Samme Omanyten, den tok lang tid å få tak i, vanskelig å få tak i før Frognerpark-spawnet som er akkurat for øyeblikket. Så det betyr at jeg gikk 150 km på denne, og dagen etter at jeg hadde fått nok Stardust på denne til å få Omostaren min, så kom det en ny spawn i Frognerparken som gjør at Omanite spawner relativt ofte der. Men det betyr at jeg kan oppgradere et par av de til senere, så det kommer nok inn senere episode. Her kommer Pikachu var den første Pokémon som jeg startet med. Så ikke denne, men en av mine andre Pikachu. 1127 CP, Spark og Thunder. Så den er veldig fornøyd med 2 lynangrep og over 80% i det. Neste vi skal oppgradere nå er det ikke så alt for mange igjen på listen vår. Nå er det å få tak i Rapidashen vår, som også hadde, før Omanite, var det en på nytt av spawn i Frognerparken. Så da fikk jeg tak i relativt mange på nytt av. Så 288 candy på den, 1239 CP. Low kick og fireblast, ikke ideelt, men allikevel jeg er fornøyd med den av både perfekte angrep og forsvar. Neste er Sand Dew til Sand Slash. Den håper jeg egentlig på 2 ground angrep til. Skal vi se? Nei da. Metal Claw og Earthquake, men Earthquaken har allikevel veldig fin, god skade. 1028 på Sandrew med perfekt HP og forsvar, så ikke alt for misfornøyd med den heller, for å si det sånn. Nå gleder jeg meg til Cloyster. Det var egentlig en av de første mer spesielle Pokémon annet Pidgey og sånne ting, som jeg har egentlig funnet nok candy til å evolve, men jeg har spart den nå i 3 måneder, klart til denne episoden. Så her har vi en Cloyster med 2 isangrep, så det er jeg veldig fornøyd med. I tillegg så har den perfekt HP, så jeg gleder meg til å kunne oppgradere flere Cloystere om ikke alt for lang tid. Min Slowpoke var en av de siste som jeg klarte å få tak i nok candy til, så endelig har vi vår Slowbro med 1458 i CP, Watergun og Psychic, ikke 2 samme type, men allikevel fornøyd. En fin
over 80% IV, og den har perfekt liv. Så nå er det faktisk bare 4 nye Pokémon vi skal oppgradere til. Det er Tentacruelen vår som kommer her. Skal vi se. Den får 1241 CP Poison Jab og Hydro Pump. Ikke veldig fornøyd med den, men allikevel. Denne Tentacruelen min har 3 stats. Den har både liv, angrep og forsvar, som alle er tatt mellom 13 og 14. Så den er relativt høyt. Her har vi vår første EV Evolution, Jolteon, Thundershock og Thunder 2 lynangrep. Ikke så veldig høy IV, men allikevel, den har gode potensialer ved at den har 2 av samme angrepstype. Flareon. Nå blir det veldig spennende å se om vi klarer å få tak i alle 3 EV Evolution uten å bruke opp de navneendringene vi kan gjøre senere. Grunnen til at jeg sparer de er fordi jeg har lyst til å ta de, men når jeg får en 100% EV. Så de sparer jeg til samtiden, så nå blir det 3. EV Evolution. For sikkerhets skyld så har jeg tatt med litt flere EV'er som vi kan oppgradere, så vi får tak i Vaporeon vår. Skal vi se. Oh yeah! Vaporeon, Flareon og Jolteon på første forsøk på alle, uten å endre navn på dem. Så da kan jeg spare navnene Rainer, Pyro og Sparky til senere når jeg får en 100% IV, så jeg er sikker på at jeg får den EV Evolution jeg vil ha. I tillegg til at med de andre generasjonene så får vi både Glaceon, vi får Leafeon, Umbreon, vi får Espeon og jeg husker aldri hva den fettypen heter. Ja, nå husker jeg ikke hva den heter. Det var litt skuffende av meg, men sånn er det. Nå tar jeg bare litt flere oppgraderinger. Litt høyere sete på disse. Skal vi se, en Vaporeon til. 947. Multigen og Multipulse. Veldig fint den nå. Skal vi se, har vi noen gode CP her? Der ja, 611. Den tenker jeg blir ganske bra. Vi oppgraderer den. Den bør komme på 1200-1300 CP. Der har vi en Jolteon. Det betyr at den kommer litt lavere, så da kommer den vel på 1231. Som er helt fint. Nå, fordi det er litt tid igjen på LuckEgg ennå, det er bare brukt halvparten av tiden, så skal vi ta med cirka, jeg tipper, vi rekker 25 Evolution til før LuckEgg går ut. Så da setter jeg i gang med å oppdatere det siste. Da setter vi opp tempo litt, egentlig. Så med en gang vi er ferdig med EV-ene, så ja. Det tenker vi da nå egentlig, så spoler jeg opp tiden litt igjen, så
Der var Lucky Egg vårt ferdig. Vi fikk medaljen for 3 og for 20 Evolution, siden jeg bare hadde tatt opp det der 2 tidligere. Det var den førtags forresten. Og vi fikk 101.000 XP på ett Lucky Egg. Så som vi kan se på boksteksten nå, så har vi kommet opp i 141. Hvis vi trekker fra Mewtwo, Mew, Zapdos, Moltres, Articuno, i tillegg til legisjonsbaserte. Og ditto er det bare Chansey igjen, så er Pokédexen komplett. Da takker jeg for i dag.